Da står jeg her med Mungar 2 Lilla, et av våre absolutt bestselgende turtelt. Det ikke så rart, for du, som du ser så har det lavt volum, lav vekt, og det har god plass til to personer. Følg med nå, så skal jeg vise dere hvor enkelt det å sette opp. Sånn. Så enkelt kan dette gjøres. Da det bare å feste ytterteltet til teltstengene. Og så det bare å bardonere fast siste rest. Så det klart til bruk.